sommerrevyene ser ut til å følge kysten og strømmen av turister. Oslo prøver å få det til i år. Tønsberg og Sandefjord har det. Og Stavanger har det. En årviss sommerrevy. Et show til å varme seg på i den norske sommerkvelden. Men selv om revy om sommeren ser ut til å være et kystfenomen, er det likevel nærmest en sensasjon at nettopp Stavanger har fått en slik tradisjon. Det er bare få år siden gatene i Stavanger lå tomme på kveldstid. Underholdningstilbudet var Bergelandsgaten, med bedehus og forsamlingshus på rekke og rad. Fremdeles svever Jesus som lysreklame over byen, men Stavanger har fått en ny lysløype. Sydengaten, som noen sier, der restaurantene samler folk på en annen måte enn før. Og nederst i lysløypa, der ligger de røde sjøhus, der Løgnaslaget har skapt revytradisjon. Er det løye, folk er løgne, heter årets revy. Er det noe rart at folk er rare? Nei, det er sommershow har vi her i Stavanger, men sommer er det lyd av. Den får de ha til røst på. Men det var ikke så verst i dag, mener jeg. Det har ikke vært snø i dag. Så kan det bli et eller annet. I fjor falt sommeren på en tirsdag, husker jeg, mellom 3:30-6. Er sommer nå, og sol. Løgne folk, er løgne folk, er løgne folk i. Løgne folk, er løgne folk, er løgne folk. Når solen går ned i vest, må skomageren leve sin hest. Si meg, vend du om oss, så tar vi oss en fest. Jo flere kokker, jo mere øl. Blande vannet, det finnes en miskjø. Er det skoløse, gitt er løse, stressa og for kaffe. Se vingen i jord og se hvor skoen er med kaffe. Er du sulten, ta en hul, så er det lyst til ikke gå. For mange vekker små, de kommer ikke på. Løgne folk, er løgne folk, er løgne folk i. Løgne folk, er løgne folk, er løgne folk. Ja, hallo. Ja, er det formannen på menighetsfakultetet? Ja, god dag. Det er Gundersen fra Stavanger som ringer. Ja. Ja, det var meg som fikk den ledige stillingen, ja. Jo, jeg søkte jo sporenstreks med en gang jeg så det var ledig stilling for amanuensis der inne. Ja. Nei, jeg har jo arbeidet i skolen før også, jeg. Ja, på barnetrinnet. Ja, så overgangen blir ikke så stor, kan du si. Nei, jeg har et lite problem. Om jeg har syndet? Nei, nei, ikke enda, kan du si. Nei, jeg er forlovet med av Maria Josefsen, heter hun. Vi skal gifte oss nå på lørdag. Ja. Og så var det det at vi hadde bestilt av hvilelser, men så er det det som er litt trøttende, at resten er blitt syk. Så vi må utsette seg. Ja, nei, det er ikke kjekt det. Og da, men det som er problemet er da at vi har allerede nå bestilt bryllupsreise der. Vi skal sydover. Nei, ikke til Kypros, nei. Nei. Nei, hun har vært der før, hun. Ja. Ja. Ja, det var så fjog når hun kom hjem da. Nei, så er da, så når vi nå har bestilt, når vielsen er utsatt, så har vi jo bestilt, og der er jo brudesuite og dobbeltseng og det ene med det andre, kan du si. Så jeg lurte litt på om vi faktisk, om vi har jo vært forlovet en god stund. Ja, i 16 år. Så da har jo opparbeidet seg et visst trykk, kan du si. Ja. Så jeg lurte rett og slett på, tror du at vi kunne... Ja, går det ikke an å få en dispensjon eller noe? Nei, det gjør ikke det, nei. Nei, du vet at jeg holder oss og holder oss. Vi har jo holdt oss i alle år, og nå regner det snart over. Hva sa du? Ja, du har holdt deg i 40 år.
Ja, har du det? Kan det være godt for løkene? Nei, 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 hva er det? Hva er det jeg står og sier? Det var ikke... Nei, hva sa... Hva sa du? At det er synd før vi er gift. Ja vel. Men det er synd det. Ja, det var Norge Rundt for denne gang.